Morn! Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld, velkommen til Snusprat med Smekky. Og i dag skal vi ta en liten unboxing, en liten snus i hus, det heter faktisk. Så jeg husker som omtrent har jeg bestilt, ikke 100%. Det første vi skal gjøre da, det at vi skal takke støttespillere våre på Patreon og på YouTube-medlemskap. Og der har vi Fredrik, Lasse, André, Sauron og Skjalg. Tusen jævlig takk skal dere ha, alle menn, det setter jeg stor pris på. Så denne pakka her, den kommer fra M. Sørensen, eller snusbutikk.no, om du vil. Same shit. Ja, bra saker da. Så skal vi bare gå rett til verket. Så det første vi tar ut her er en boks med LD nummer 3, original porsjon. Jeg kjøpte et par bokser med LD, for det er mange år siden jeg har brukt det, og tenker, ja, vi skal jo bare anmelde ordentlig snus, verdt å teste LD kanskje da. Så her var den andre boksen, LD nummer 8, original slim porsjon S3. Så jeg antar da at dette er en... Ja, for ingen tar det med kvite da. Men jeg tror det er samme snusen, bare original og slim. Skal du se opp, kikke på det etterpå. Så var det en boks med General Classic nummer 5, white. Hvorfor har jeg kjøpt det? Sikkert for å ha noe å anmelde, kanskje. Og en boks med General Classic nummer 4, porsjon extra strong. Denne er fantastisk god, altså. Og så er det en 5-pakk med General extra sterk løs. Det er denne som har vært fast. Det sto mellom denne og... Ja, og skruffen. Jeg hadde hatt en boks med skruff som jeg driver og har i her nå. Men, altså, det er noe... General er best. Vart konklusjonen min. Uten å kaste bort noe mer tid på det. Og så var det to bokser til. Og hva har vi for noe her? Vi har snusbonden Gravern porsjon. Og vi har snusbonden Illsint løs. For jeg testet jo snusbonden julesnus et par år siden. Jeg mener det var ok, jeg trodde jeg ble kjempesolgt egentlig. Men jeg må få teste dette her. Faen, vi har en norsk snusprodusent som laget ordentlig snus. Da kan ikke jeg bare kjøpe LD. Da må jeg prøve snusbonden. Men du, skal vi sjekke ut dess i LD? LD nummer 3, original porsjon, er solgt. Det var hele bestillingen for øvrig. Original porsjon. Så dette er sikkert en generalklone. Den lufter veldig godt. Porsjonen, hvis vi får noe fokus i dag, ser kjempefin ut. Vil tro dette er 1 grams porsjoner. Dette koster 45 kroner i boksen, så hvis dette funker, så blir det mer til dette. Også LD nummer 8, original slim porsjon S3. Åh, dette var mørkt! Moist as fuck! De lukter ikke helt det samme, tror jeg. Åh, det er så bløtt ut. Fy faen, dette minner vi om Siberia brun. På selve porsjonen og på fuktigheten. Dette blir spennende. Dette og yoghurt var til brun på fingrene. Jeg skulle tro at papiret hadde godt hørt på det. Skal vi se. Det var kult. Kult. Jeg liker når billige ting er bra. Det er stas. General Classic nummer 5 white. Er det noe vits? Ja, jeg kan åpne det. Det er mange år siden jeg har brukt det nå der. Jeg tenkte kanskje greit å få anmeldt noe white. Det er vel det vi har gjort de siste gongene, men... Åh nei, faen, jeg hater denne Star Formation. Aldri vært noe fan til dette for hver gang du skal ta en pris. Så ligger all snusen ute i ene som en kakestøkke da, så du må gjøre sjekke. Det er ikke forferdelig mye jobb, jeg er klar over det. White people problems. Og så general ekstra sterk porsjon. Ja, men... Det er så mye vits å åpne den som vi har anmeldt fra før, men... Digg. Kommer ikke til å åpne disse. Det er ikke noe vits. Ok, da er det snusbonden. Jeg tror vi begynner med porsjonen. Gravern porsjon. Er det... Står det noe artikt bakpå her da? Innhold, tobakk, vatten, fireball, salt, surhetsregulerer, fuktighets, lønnesirup, urter, essenser, inkludert røykaroma og salmiak. Dette kan gå alle veier, tror jeg. Jeg har aldri drukket Fireball, ja, men det virker som en snodig ting å putte i snusen. Vi får se. Ok, porsjonen så ikke slik kjempefin ut, men det er ikke så farlig det.
vel. More is more. Det lufter litt narspill oppi der. Skal vi se, jeg husker ikke styrken eller noen ting, jeg skal ta og sjekke det. Og de er slim, ja. Det jeg tenkte ikke den gangen, men det er ganske bra med snus i påsene, så det er gull. Skal vi se, snusen har en smak av Fireball Whiskey, samt svart pepper og røyk. Og styrken var 10 mg per gram, eller 8,3 mg nikotin per påsjon. Dette blir spennende, så jeg har ikke vært noe kjempeinteressert eller fornøyd med whiskysnuser. Nå kommer jeg ut i haug, gjør en het for noe av disse som... helvete, det var en long cut igjen for like 5 år siden. Jeg skal sette opp bildetallet med en eller annen plass. Jeg prøvde et par av disse der, og jeg ble aldri... Nei, det funket ikke for meg. Så da skal vi prøve snusbonden illsint løs. Oppi her er det tobakk. Bare eksten. Dette er et irriterende ord, for jeg vet ikke hvordan den uttaler. Bare eksten, illsint, absint. Salt, honning, krydder. Ok. Og jeg har vel blitt bedt om å teste noe snusbonden løs tidligere. Litt av greia, for min del, at jeg ikke har gjort det før, er at den i boksen koster 150 kroner. Så altså, når vi skal anmelde denne, så kommer det til å ha ganske mye å si. Så jeg er ikke interessert i å brenne bruer med altså trønder da, men til den prisen så bør det være faen meg det beste jeg har snuset ever. Oi, ok, interessant grind som havner overalt i det jeg åpner boksen. Dette ser ut som fine cut dip egentlig. Lukter ganske lite, og jeg tror det er greit. Jeg mener at denne julesnusen de hadde, den lukta alt for mye til alt som var. Og ja, at jeg faktisk slet litt med å bruke den opp. Skal vi se om vi finner noen smaksbeskrivelse på illsint? Snusbonden illsint løs er en ny versjon av en tidligere snus fra snusbonden, også kalt illsint. Illsint løs smaker av tobakk og bareksten illsint absint, som minner om smaken av anis. I tillegg er det tilsatt smak fra anis, pepper og bergamot. Hva slags retard er det som har skrivet denne beskrivelsen der? Tilsatt absint som minner om smaken av anis. I tillegg er det tilsatt smak av anis. Fy faen, nei altså, som jeg sa, skal ikke brenne noen bruer. Kunne godt ha vært kjent med disse folka jeg har fått lage den der sure wintergreen jeg har drømt om i 10 år. Dette var provoserende dårlig skrivet. Men det får gå, det gjør ikke noe. Det er bare moro, sant? Bareksten. Men jeg lurer på om det jeg skal prøve er det jeg minst girer på, og det var graveren porsjon. Nei, altså, det kan godt hende at dette her er en kjempebra snus, men dette er nok ikke min greie. Basert på tidligere whiskysnuser, så likte den av dere Probe fra Swedish Match. Finnes den i Sverige enda? Men jeg er skeptisk, og ikke for det at jeg tror det er dårlig kvalitet, bare for at whiskysnus er ikke min greie. Så det var ikke forferdelig mange asker av dette. Aldri, det blir morsomt. De har jeg veldig tro på. Par general porsjon, og noen trønder på toppen. For jeg teller selv om det kommer så langt. Det er fint det. Jeg har nok sett lignende grind som det er på denne illsint hos andre mindre produsenter. Skal jeg se om jeg greier å få løftet opp en klype. For dette er en vanskelig grind, altså hvis dette blir tørt, så blir det nok helt umulig å bake. Får det ikke noe ut av dette der? Jeg skal nok teste noen av de andre varianter til snusbonden nå, etterhvert. Men jeg tror det blir vanskelig å forsvare 150 kroner asken, altså. Det tror jeg vi får se. Det kan hende det absolutt er verdt det, og det er jo det vi håper på. Trøndere vet så klart hva de driver med. Dette er ikke noe tullebukker. Ellers så har jeg vurdert å lage en ny kanal for spillvideoer. Jeg har pratet om det tidligere også, tror jeg kanskje. Har litt lyst til å separere det. Noen som er interessert til å bli med over på en annen kanal, eller så holder jeg dette her vel like så godt jeg kan. Dette er tredje snusvideoen på ganske kort tid. Faen ikke verst. Jeg har ikke brukt denne lenge nok til at jeg har noen opplevelser å dele enda, men du... Jeg skal ikke lage noen avstemning, men hvis du har noen forslag på hva du har lyst til å se først, skal vi se, er det vi har å velge i da? Skal vi se, general porsjon sterk, den har vi sett på før. Så vi har graveren,
Så vi har snusbonden Graveren Porsjon, snusbonden Illsint Løs, LD nummer 8 original Slim Porsjon, LD nummer 3 original Porsjon, disse går antageligvis i samme anmeldelse, og General Classic nummer 5 White. Det er det dere har å velge. Velge. Så da hører jeg fra dere, for fuck's sake. Da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekki ut.